Hvor mange det der inne? Straße war voller Soldaten. Der ganze Bomberkampf war kein Platz zum Kommen. Ich sprang in einen Graben. Hat dann aber ein junger Mann mit der Soldat sagte mir, in jedem Land Europa hat sich jemand verbunden. Außer in Berlin, Freunde, will man doch hier einen Rollen. Zumindest weiß man, wo man suchen muss, wenn Rationen verschwinden. Hier hat er gesagt, dass er mal Koch war und deshalb war ich drauf. Er hat einen großen Bauch zu füllen, das sind alle.
Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt. Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg fra Bulo. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Danke, Soldat!
my gaze! De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. De har mer tungtvann ved kajen. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det bare meg. Vi laster tungtvannet over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Yeah.
Ok, det var alle. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen. Sheer is with an elogger of furs. Eller britene. Dette magtet. Du kan høre deg hos alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Open!